Det er et 3-etasjes totalt lydødt rom. Her tester Seas sine høyttalerelementer. Det er som en annen verden bak verdens tykkeste dør. Denne døra er helt utrolig. Ja, her er det faktisk 3 dører. Da er en til ytrerommet, en til skallet, og så er det denne her med dempmateriale i seg. Noen sier man blir gal av den ekstreme stillheten i et slikt rom. Men jeg synes det var ganske behagelig, faktisk. Sirplus er på Seas, som fyller 75 år i år, og skal få en smak av hele produksjonen. På denne fabrikken er noen av de mest legendariske høyttalerelementene i historien skapt. Nå, blant annet til Ø-Audio Frigg-høyttalerne. Ellers så har de mange store produsenter på laget, blant annet Linn, Harbet og mange av de store engelske. Den som skal følge meg rundt, det er Håvard. Han skal vise de små hemmelighetene. Kanskje noe er hemmeligstemplet også. Hva er det vi ser her? Her er det egentlig den første delen av de bevegelige delene av høyttalerne vi setter sammen. Og i dette tilfellet er det da spolen som gjør at høyttalerne faktisk beveger seg. Og så har du en skiva da, som er opphenget, som holder den der sentrert i høyttaleren. Vi vil at den høyden her alltid skal være lik, og så vil vi at viklingen her skal være sentrert i luftgapet på magnetsystemet. For da er den mest mulig symmetrisk når denne her beveger seg opp og ned. Hva er det de gjør her? Her primer vi bølgen. Hva er prime? Prime, det er egentlig å forberede materialet for at det skal kunne limes bedre. Så da legger vi på en primer her da, på limflensen på bølgen. Det er altså en gummibølgen som vi bruker på høyttalerne våre. Og det neste steget da, er jo å lime det her fast i kurven på høyttaleren. Og da må jo det sitte godt, så vi vil jo aldri at ting skal løsne. Da låter det dårlig. Ja, her har vi kurvene. Her har vi kurvene som er klinket sammen med magnetsystemet. Og så skal de få lov til å få de bevegelige delene opp seg. Da må vi sette inn en sånn her sentreringsjig, som passer veldig tight på polstykket. Og så på utsiden av denne så kommer da spolen. Og da gjør den at spolen sitter helt konsentrisk i luftgapet på magnetsystemet, og har plass til å bevege seg opp og ned, uten at det krasjer i magnetsystemet. Magneten i disse elementene blir laget fra bunnen av. Og da mener jeg helt fra bunnen av. Det her er liksom selve delene til magnetsystemet vi lager. Den kommer inn som bondstål her, og så blir det stanset ut i den svære presset her. Da. Så her er det 170 tonn som står og banker ut stålplater. Her har vi en kjempemaskin. Det har vi. Her lager vi da magnetsystemene våre til alle store bassene. Og det vi starter med da, er å ha topplata som vi legger ned for her. Her har vi en sentreringsjig her, som styrer at den topplata alltid kommer helt konsentrisk sammen med magneten. Og til slutt T-joken. Og når det blir limt sammen her, så vet vi at luftgapet er helt jevnt rundt hele veien. Og dere produserer til mange høyttalermerker her? Det gjør vi. Vi har kunder over store deler av verden, og det er veldig mange små kunder og en god del store kunder også. Hvem er de mest kjente akkurat for øyeblikket? Jeg vet ikke om jeg kan si det. Er det noe som ikke er hemmeligstemplet her? Linn har vel sagt at de bruker elementene? Linn har sagt at de bruker våre, og vi har X-Machina i USA. Vi har veldig mange av de engelske merkene, altså Harbet og Spendor og de klassiske Audio Note og sånt, som er godt kjent. Så har vi jo veldig mange andre kunder også, men de vil ikke alltid reklamere. Seas produserer mange forskjellige typer membraner. De magnesiummembranene vi lager, de blir jo støpt sånn som det er. Men altså, de klarer jo ikke å støpe det tynt nok til det vi skal ha, så da må vi dreie ned overflaten her.
så vi får riktig profil på tykkelsen og at det blir tynne nok til at vekta blir lett nok, men fortsatt veldig stive og fine. Så her jo et ferdig dreid og stanset membran. Hva det vi har her? Her har vi da tekstildomeproduksjonen vår. Altså, de starter jo sånn som det her, på en ferdig pre-coatet tekstilduk. Så vi går inn på den ene enden av maskinen her, så blir det da varmet opp og formet og klippet og alt det skal gjøres. Så kommer det ut sånn ferdige diskantdomer da. Det her en litt sånn Reodor Felgen-maskin, så vi laget alt her selv på Ylfest. Den har gått her i veldig mange år nå, men den funker fortsatt superbra. Her blir diskantelementene helt ferdig. Her setter vi sammen alle de bevegelige delene inn i kurven på diskanten da, som vi har her. Så da limer vi inn da, dome, en liten bølge og en spole. Da. Så tilsammen er det alle de bevegelige delene. Så skal høyttalerelementene endelig bli helt ferdige. Her det er den siste delen av selve monteringen av høyttaleren vi gjør. Så her har vi en gryte med en veldig stor spole nedi her. Og det er her vi da magnetiserer magneten i høyttaleren. Så frem til nå så er jo magneten umagnetisk. Så må vi bare lade den opp der på siste delen. Og det loddes? Her skal det loddes, ja. For her har vi da høyttaleren, så er det nesten klar. Da har vi ut fra spolen, så må vi ha ledningen ut til terminalen. De må jo da loddes fast for at vi skal få god kontakt, så at det ikke skal bevege seg unødvendig. Og det loddes for hånd? Det loddes for hånd, ja. Norsk håndverk på sitt beste. Før elementene pakkes, blir de målt og godkjent. Nå måles det, så alle høyttalerne vi lager blir målt her, så vi vet at alle måler akkurat sånn som de skal. Selvfølgelig fikk hun feil nå. Og vi pratet under testen, det går ganske dårlig egentlig. Det det som slår ut her. Dette funket. Dette funket. Så her måler vi alle høyttalerne vi lager. Absolutt alle, både basser, diskanter, mellomtoner, hva som helst, blir målt i sluttkontrollen her. Da måler vi at frekvenseresponsen riktig, at impedansen, alle parametrene, at det ikke noe rub and buzz, altså noe som lager ulyder i høyttalerne. Alt det blir testet her, sånn at vi helt sikre på at alt det vi sender ut, det tipptopp. Og her blir det helt ferdig. Her det helt ferdig. Nå det pakket og klart, og bare sende til kunden. Stereo Plus tilbake i det lyddøde kammeret. Her ble Ø-Audio Frigg 2 utviklet. Her har vi målt de og sjekket at alt bra, og vi har også utviklet elementene her inne og testet de på alle mulige måter for å optimalisere de til kundens spesifikasjoner. Altså, man har hørt sånne historier om at folk blir sinnssyke og alt dette med å gå inn noen gammel. Ingen av oss ble det i hvert fall. I hvert fall ikke noe mer sinnssyke enn vi var. Men det rart. Det mystisk stille, og det disse kameraene de er sjeldne, og de er store og de er veldig dyre, så det bra at SEAS hadde det, for å si det sånn, for det tillot oss å gjøre det vi gjorde med Friggen, som var masse frem og tilbake, runder og testing for å få den sånn som vi ville ha den. Det er ikke gull vi går på? Nei, her det bare et sånn netting, eller wire-gulv, som gjør at det slipper jo igjennom da, lyden ned til de kilene som også under her. Så både gulv, vegger og tak dekket av det samme kilene, som gjør at de demper fjerner alle refleksjoner da, fra de høyttalerne vi måler her inne. Mange har sikkert hørt om han høyttalerkonstruktøren som sitter i en kjeller og lager høyttalere, og så blir den veldig bra, helt han tar den ut. Og sammenlignet med andre, der blir det et problem, og da må man ha målinger. Man har målinger, ikke fordi det skal måle perfekt, men man må vite hva som skjer. Og det er her man sitter og måler? Her man sitter og måler har vi et klippel-målesystem, som state of the art av det du finner av målesystemer. Så her kan vi gjøre alt mulig av tenkelige målinger på et høyttalerelement, eller hele systemer. Da. Så både da, frekvenseresponser og sånt, og forvrengning inn i ekofritt, og så kan vi også måle med laser.
her, hvordan høyttaleren beveger seg. Og hvordan kan vi måle da hvordan magnetsystemet, hvor sterkt det er avhengig av utsving, og også hvordan stivheten endrer seg. SEAS kan dette her, og de har jo i Nord-Europa det største og beste kammeret, og det har vi fått lov til å bruke, og det har vært avgjørende, helt klart. Tre etasjer høyt, det var helt ekstremt. Tre etasjer høyt, til og med altså under rommet så står det fullt av kjempestore lastebilfjærer fra en eller annen gang når dette var bygd. Så hele rommet avfjæret, og det er high-tech i Moss, tror det lei. Fra det ekkofrie kammeret her på SEAS må vi si ha det bra. Husk at du også kan lese masse om kult nytt utstyr, masse hjemmehos-reportasjer. Vi har alt av nyheter i magasinet. Se linken under her.